Askeladden og de gode hjelperne av Peter Kristen Asbjørnsen. Lest på norsk av Katrine. Dette er en LibriVox-innspilling. Alle LibriVox-innspillinger er offentlig eiendom. For mer informasjon eller for å melde deg som frivillig, besøk LibriVox.org. Askeladden og de gode hjelperne. Det var en gang en konge, og den kongen hadde hørt tale om et skip som gikk like fort til lands som til vanns. Og så ville han også ha et slikt et, og til den som kunne bygge det, lovte han ut kongsdatteren og halve kongeriket, og det lyste han opp på kirkebakken ved alle kirkesogn hele landet over. Det var mange som prøvde med å vite, for halve riket kunne være godt å ta, mente de vel, og kongsdatteren kunne være bra å ta att på, men ille gikk det med de fleste. Så var det tre brødre borti en skogbygd. Den eldste hette Per, den andre hette Pål, og den yngste hette Espen Askeladd, av det han støtt satt og grov og raket i oska. Men den søndagen da det ble lyst opp om skipet som kongen ville ha, var det som av en hendelse at han var ved kirken han også. Da han kom hjem og fortalte det, ba Per, som var den eldste, mor si om niste, for nu ville han i veien og friste om han ikke kunne bygge skipet og vinne kongsdatteren og halve riket. Da han hadde fått nisteskreppa på nakken, strøk han av gårde. På veien møtte han en gammel mann som var så krokete og gudnådslig. «Hvor skal du hen?» sa mannen. «Jeg skal bort i skogen og gjøre traug til far min. Han liker ikke at jeg etter i lag med oss andre», sa Per. «Traug skal det bli», sa mannen. «Hva har du i sekken din?» spurte mannen. «Møkk», sa Per. «Møkk skal det bli», sa mannen. Så strøk han Per bort i ekeskogen og hugg og tømret alt det han vant. Men alt han hugg og alt han tømret, så ble det ikke annet enn traug og traug. Da det led til middags, skulle han ha seg noe til å leve av, og tok opp nistesekken sin. Men det var ikke mat, det som var i nistesekken. Da han jo ikke hadde noe til å leve av, og det ikke gikk likere med tømringen, ble han kjei av arbeidet, tok øksa og sekken på nakken og strøk hjem til mor igjen. Så ville han Pål i veien og friste om han ikke hadde lykke til å bygge skip og vinne kongsdatteren og halve kongeriket. Han ba mor si om niste, og da han hadde fått den, tok han sekken på nakken og la av gårde ut i marka. På veien møtte han en gammel mann som var så krokete og gudnådslig. «Hvor skal du hen?» sa mannen. «Å, jeg skal bort i skogen og gjøre grisetraug til den vesle grisungen vår», sa Pål. «Grisetraug skal det bli», sa mannen. «Hva har du i sekken din?» spurte mannen. «Møkk», sa Pål. «Møkk skal det bli», sa mannen. Så strøk han Pål bort i skogen, til at hugge og tømre alt han orket. Men hvordan han hugg og hvordan han makslet, så ble det ikke annet enn traugemner og grisetraug. Han ga seg ikke ennå, han drev på til langt ut på ettermiddagen, før han tenkte på å få seg litt mat. Da ble han så sulten med ett at han måtte ha matsekken frem. Men da han tok den opp, var det ikke matsmula i sekken. Pål ble så harm at han vrengte sekken og slo den mot en stubbe, tok øksa og strøk av skogen og dro hjem igjen med det samme. Da Pål var kommet hjem, ville Askeladden i veien og ba moren om niste. «Kanskje kunne jeg være kar til å få bygget skipet og vinne kongsdatteren og halve riket», sa han. «Ja, det var likt til det», sa moren. «Du ser ut til å vinne kongsdatteren og halve riket, du skal jeg tro. Du som aldri gjør annet enn å rote og rake i oska. Nei, du får ikke noen niste», sa kjæringa. Askeladden ga seg ikke for det. Han ba så lenge at han fikk lov til sist. Niste fikk han ikke, var det likt seg det, men han lurte med seg et par havrelefser og en doven øltår og la av gårde. Da han hadde gått en stund, møtte han denne samme gamle kallen som var så krokete og ussel og gudnådslig. «Hvor skal du hen?» sa mannen. «Å, jeg skulle til skogs om det kunne høve seg å bygge skip som går like godt til land som til vanns»,
sa Askeladden, for kongen har lyst opp at den som kan bygge et slikt skip skal få kongsdatteren og halve riket, sa han. Hva har du i sekken din? Spurte mannen. Ja, det er ikke stort å tale om. Det skulle nå være niste, svarte Askeladden. Gir du meg litt av nista di, så skal jeg hjelpe deg, sa mannen. Gjerne det, sa Askeladden, men det er ikke annet enn to havrelefser og en doven øltår. Det var det samme hva det var. Bare han fikk det, skulle han nok hjelpe ham. Da de kom opp til gamle eken i skogen, så sa mannen. Nå skal du skjære ut ei flis, og den skal du sette inn igjen som den har sittet, og når du har gjort det, kan du legge deg til å sove. Ja, Askeladden gjorde som han sa. Han la seg til å sove, og i søvne syntes han hørte det hugg og hamret og tømret og saget og snekret, men våken kunne han ikke bli før mannen vekket han. Da sto skipet fullt ferdig, jevnsides med eken. Nå skal du stige oppi, og alle dem du møter skal du ta med deg, sa Kallen. Ja, Espen Askeladd takket for skipet, seilte av sted og sa at det skulle han gjøre. Da han hadde seilt et stykke, kom han til en lang, mager fant som lå bort med et berg og åt gråstein. «Hva er du for en kar som ligger her og eter gråstein?» sa Askeladden. «Jo, han var så kjøttsulten at han aldri kunne få metta si. Derfor var han nødt til å ete gråstein», sa han. Og så ba han om han kunne få lov å være med på skipet. «Ja, vil du være med, så stig på», sa Askeladden. «Ja, det ville han, og så tok han med noen store gråsteiner til niste.» Da de hadde seilt et stykke til, traff de på en som lå i en solbakke og pattet på en ture. «Hva er du for en?» sa Espen Askeladd. «Og hva skal det være godt for at du ligger og patter på denne tønneturen?» «Å, når en ikke har tønna, får en ta til takke med turen», sa mannen. «Jeg er så øltørst støtt, så jeg aldri kan drikke meg mett på øl og vin», sa han, og så ba han om han fikk lov til å være med på skipet. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden. Ja, det ville han. Han steg på og tok med seg turen for tørstens skyld. Da de hadde seilt et stykke til, traff de på en som lå med det ene øret til bakken og lydde. «Hva er du for en, og hva skal det være godt for at du ligger og lyer på marka?» sa Espen Askeladd. «Jeg lyer efter graset, for jeg har slik hørsel at jeg hører det gror», sa han. Og så ba han om han fikk lov til å være med på skipet. Det var ikke nei til det. «Vil du være med, så stig oppi», sa Askeladden. Ja, det ville han, og han steg oppi han også. Da de hadde seilt et stykke til, kom de til en som sto og siktet og siktet. «Hva er du for en, og hva skal det være til at du står og sikter slik?» sa Askeladden. «Jeg ser så skarpt», sa han, «så jeg rett kan skyte like til verdens ende.» Og så ba han om han fikk lov å være med på skipet. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden. Ja, det ville han, og steg opp. Da de hadde seilt et stykke igjen, kom de til en som for og hoppet på et ben, og det andre hadde han 7 skipphundslodder på. «Hva er du for en?» sa Askeladden. «Og hva skal det være godt for at du farer og hopper på ett ben og har 7 skipphundslodder på det andre?» «Jeg er så lett før til at flyge», sa han. «Gikk jeg på begge føttene, kom jeg til verdens ende på mindre enn 5 minutter.» Og så ba han om han fikk lov til å være med på skipet. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden. Ja, det ville han, og steg opp i skipet til Askeladden og følgesvennene hans. Da de hadde seilt et stykke igjen, traff de en som sto og holdt seg for truten. «Hva er du for en?» sa Askeladden. «Og hva skal det være godt for at du står slik og holder deg for truten?» sa han. «Å, jeg har 7 somrer og 15 vintrer i kroppen på meg», sa han. «Så jeg har vel bo at holde meg for truten. For slapp de ut alle sammen, så gjorde de kål på hele verden med det samme», sa han. Og så ba han om han fikk lov til å være med. «Vil du være med, så stig på», sa Askeladden.
Ja, det ville han, og så steg han opp i skipet til de andre. Da de hadde seilt en god stund, kom de til kongsgården. Askeladden strøk like inn til kongen og sa at nå sto skipet ferdig ute på tråkka, og nå ville han ha kongsdatteren, som kongen hadde lovt ut. Kongen likte ikke dette noe videre, for Askeladden så ikke rar ut. Han var både svart og sotete, og kongen ville nødig gi datter sin til slik en fant. Så sa han fikk vente litt. Han kunne ikke få kongsdatteren før han hadde tømt ei kjøttbu kongen hadde, med 300 tønner kjøtt. Det er det samme. Kan du gjøre det til i morgen dette leitet, skal du få henne, sa kongen. Jeg får friste, sa Askeladden, men jeg får vel lov til å ta med en av kameratene mine. Ja, det skulle han få lov til. Om han så ville ta dem alle seks, sa kongen, for han trodde det var rent uråd om han så hadde 600. Askeladden tok bare med seg han som åt gråstein og støtt var så kjøttsulten, og da de kom og lukket opp bua, hadde han ett opp alt i hop, så det ikke var igjen mer enn 6 små spekeboger. Det var bare en til hver av de andre kameratene. Så strøk Askeladden inn til kongen og sa at nå var bua tom, og nå fikk han vel kongsdatteren. Kongen gikk ut på bua, og tom var den, det var sikkert nok. Men Askeladden var både svart og sotete, og kongen syntes det var altfor ille at slik en fant skulle få datter hans. Så sa han at han hadde en kjeller full med øl og gammel vin, 300 tønner av hvert slag, som han ville ha drukket opp først. Og det er det samme, er du kar til å drikke dem opp til i morgen dette leite, så skal du få henne, sa kongen. Jeg får friste, sa Askeladden, men jeg får vel ta med meg en av kameratene mine, sa han. Ja, gjerne det, sa kongen. Han mente han hadde så meget øl og vin at de skulle være velberget alle 7. Askeladden tok med han som pattet på turen og støtt var så øltørst, og så låste kongen dem ned i kjelleren. Der drakk han tønne efter tønne, så lenge det var noen igjen. Men på den siste etslet han en tår, så det kunne være et par potter til manns til hver av kameratene. Om morgenen lukket de opp kjelleren, og med det samme strøk Askeladden inn til kongen, og sa han var ferdig med øl og vin, og nå fikk han vel datter hans, som han hadde lovt. Ja, først får jeg ned i kjelleren og se, sa kongen, for han trodde det ikke. Da han kom ned i kjelleren var det ikke annet enn tomme tønner. Men Askeladden var både svart og sotete, og kongen syntes det var ulikt å ta slik en til måg. Så sa han, det var det samme. Kunne han skaffe vann fra verdens ende om 10 minutter til prinsessens te, så skulle han få både henne og halve riket, for det var noe rent umulig, trodde han. Jeg får friste, sa Askeladden. Så fikk han fatt på han som hinket på ett ben og hadde 7 skipunnslodder på det andre, og sa at han fikk spenne av loddene og bruke begge benene sine så fort han kunne, for han skulle ha vann fra verdens ende til kongsdatterens te om 10 minutter. Han tok av loddene, fikk et spann og la i veien, og vekk var han med det samme. Men det varte og det rakk, 7 lange og 7 breie, og han kom ikke igjen. Til sist var det ikke mer enn 3 minutter til tiden var ute, og kongen var så velnøgd som han hadde fått det i mark. Men så ropte Askeladden på han, som hørte graset gro, og sa han fikk lye etter hvor det ble av han. Han har sovnet ved brønnen, sa han. Jeg kan høre han snorker, og trollene lysker ham, sa han. Så ropte Askeladden på han som skjøt like til verdens ende, og ba ham sette ei kule i trollet. Ja, det gjorde han. Han skjøt det midt i øyet. Trollet slog opp et brøl, så han våknet med det samme, han som skulle hente tevannet. Og da han kom til kongsgården, var det enda 1 minutt igjen av de 10. Askeladden strøk inn til kongen og sa at der var vannet, og nå fikk han vel kongsdatteren. Der var vel ikke mer at rø om det. Men kongen syntes han var svart og sotete nu som før, og likte ikke å ha ham til måg. Så sa kongen at han hadde 300 favner ved som han skulle tørke korn med på badstua. Og det er det samme. Er du kar til å sitte der inne og brenne det opp, så skal du ha henne. Det er ikke at rød om det, sa han. Jeg får friste, sa Askeladden, men jeg får vel lov til å ta med en av kameratene mine.
«Ja, om det så var alle seks», sa kongen, for han tenkte at det skulle bli varmt nok til dem alle. Askeladden tok med han som hadde de 15 vintrene og de 7 somrene i kroppen, og strøk på badstua om kvelden. Men kongen hadde lagt sterkt på varmen. Det var et bål, så de gjerne kunne støpt kakkelovner. Ut igjen kunne de ikke komme, for de var ikke kommet inn før kongen slog skåta for og hengte på et par hengelåser til. Så sa Askeladden, «Du får slippe ut en 6-7 vinterer, så blir det passe sommervarmt.» Da ble det så de kunne holde ut der, men da det le ut på natta, så ble det vel svalvornt. Så sa Askeladden at han måtte lunke på med et par somre, og da sov de til langt ut på dagen. Men da de hørte kongen ruslet utenfor, sa Askeladden, «Nå får du slippe ut et par vintre til, men lag det så at den siste går lukt i synet på ham.» Ja, han gjorde så, og da kongen lukket opp badstudøra og trodde de lå der oppbrent, satt de og hukret og frøs, og tennene skranglet i dem, og han med de 15 vintrene i kroppen slapp den siste like i fjeset på kongen, så det fløy opp i en stor frostblemme. «Får jeg kongsdatteren nå?» sa Askeladden. «Ja, ta henne og ha henne, og ta riket attpå», sa kongen. Da torde han ikke si nei lenger. Så holdt de bryllup og turte og dominerte og skjøt trollkjæringsmell. Imens for de og grafset etter forladninger, så tok de meg til en, og ga meg grøt på ei flaske og mjølk i ei korg, og så skjøt de meg like hit, for at jeg skulle fortelle hvordan det gikk til. Slutten av Askeladden og de gode hjelperne, av Peter Kristen Asbjørnsen.